litt sånn, i dag så er det en ganske dårlig dag. Det regner, og jeg våkna 12:30. Vil ikke si noe mer om det, men det er 19. desember. Wow. Jeg ser ut som en bæsj. Vi får åpne her da. What is in this box? White Mist Body Lotion. Fokuser denne jævla fitte. Drittkamera. Hva i alle dager er White Mist, liksom? Skjønner ikke hva det lukter engang, jeg. Ja, en body lotion. Altid kjekt å ha. Body lotion. Ok, jeg samlet opp alt jeg har fått bort i kroken her, jeg. Har nesten ikke brukt noen ting av det. Planen for i dag er det at jeg skal spise frokost/lunsj med Camilla på Grangården. Hun er jo hjemme nå, hun har jo flyttet til Oslo, så veldig deilig at hun er hjemme. Og jeg tror ikke jeg skal gå i de buksene her, fordi de gliner hele tiden. Og så etter det så må jeg få redigert på Vlogmas, og så i kveld så skal jeg trene 8:00. Så det blir deilig. Jeg er jævlig størl, men ja, ja. Og jeg hadde en syk drøm i natt. At jeg var så størl, og så skulle jeg trene, og så greide jeg ingenting, for jeg var så størl. Faktisk et mareritt. Da ses vi. Gentligen, når det hender noen ting. Du begynner med meg å snakke. Dere må ta ansvar. Nam! Nam! This is my friend Camilla, she's a YouTuber too. Link in bio. On my channel. Down below. We're watching Den store reisen. Six steps of... Hvor er du rundt på sengs deg på norsk? Jeg har nettopp redigert ferdig gårsdagens vlog, men jeg trodde egentlig... Det er litt bra, liksom! Du har ikke sett den. Bare gleder dere! Oi, sa jeg jævlig? Ja, du kan ikke banne på min kanal. Nei, jeg hadde egentlig tenkt å legge den sammen med i dag, men fikk litt tvangstanker da. Så da må den ut i dag, gitt. OCD's taking over? Yes! Bro, guys, I didn't know I had OCD's when I was a little kid. I struggled with that in like so many years now. Now... It still sits in my brain, you know, but I had this bacterial OCD. Og så klokka 8 så skal jeg trene med Kevin. Og så på lørdag så skal jeg ha... Kan jeg si det her på YouTube? At du skal ha sånn julebord? Ja, ja. Ok, på lørdag skal jeg ha drikt! You know, bitches, dressing up, drinking a lot of alcohol. Sing Christmas songs and have a lot of games. Yeah. The games is really boring. Dun dun dun. Dun dun dun. Det er ikke så veldig mye som skjer akkurat nå, det er veldig daft dag. Alle hjertene kommer hjem til jul, ja. Møter alle sammen igjen nå. Ja, alle er hjemme. Nesten snart. Så jeg tenker, jeg har begynt å tenke som når skal jeg hjem til jul? Til mamma og pappa. For jeg skal sove der. Nå skal jeg kjøre 10 minutter til venstre. Det er faktisk 20! 22,30! Men med min fart kan vi rekke det på 10. Så jeg tror jeg drar hjem, i hvert fall 3 lille julaften. Og så sover jeg der da, frem til første juledag eller noe sånt. Og så er jeg på fylla, vet du, første juledag. Hallo, jeg er som R. We got the honey! Har du sett den? Ja. So honey! It's so honey! Klokka er 16:30. Snart barntøve. Snart barntøve, ja, det er klokka 6, er ikke det? Gleder meg. Håper fantorangen har på et nisseliv i dag. Ja, nå hadde jeg lastet videoen, og så ble jeg for meg copyrightet med en sang som ikke er copyright-sang. Ja vel. Mmm, riktig! Jeg bruker Epidemic Sounds, som er royalty-free music and sound effect, som er copyright-fri. Fordi man betaler for å ha en bruker der. Mens nei, nei vel. Nei vel, nei vel, nei vel. Jeg blir skikkelig pist igjen da. Så nå må jeg, nå har jeg lagt en annen sang, så nå håper jeg det går da. For faen. Da hadde jeg tenkt til å prøve den maska som jeg kjøpte i går. Og det er jo den her Himalayan Charcoal Purifying Glow Mist. Som så mange har snakket så mye bra om. Klokka er forresten 17:30, så jeg skal lage meg noen middag om. Kjenner jeg meg selv rett, så blir vel det pasta pesto. Den lukter så godt. Jeg har hørt så mye bra om denne maska. At så mange elsker den. Så that's good. Sånn er det her liksom nok, eller? Tror vi sier at dette er bra, ja. Og det som er nå er det at når du bruker sånne mud masks, så er det veldig viktig at du tar det bort når det står på bakka. Ja, vent da. Du tar bort det som er på trynet ditt når det står på...
på maska når den skal av, og det er viktig at du følger det. Eller altså når den er tørr da. Fordi om du bruker mudmask og den tørker og du lar den sitte på, så vil det tørke ut huden din. Eller et eller annet sånt. Så det er veldig viktig at dere følger det som står på maska. Og den, så deilig. Den er sånn minty på en måte, som er sånn kald på huden. Og det var sykt deilig. Så jeg kommer tilbake når jeg har hatt den på i cirka 5-10 minutter. Og så skal vi sjekke hva jeg synes da. Vask. Hater å vaske klær. Det er det kjedeligste i verden. Men jeg har tatt den maska, og herregud, rød jeg var litt inne nå. Den svei litt, og jeg ble litt rød. Det betyr sikkert at den funker da. Så nå skal jeg lage meg litt middag. Så skal jeg snart trene. Klokka er 6. Jeg skal trene klokka 8. Sitte på potten. Nå skal Kevin og jeg trene! Med Kevin! Babyboy! Litt forsinket, men det går bra.
Jeg også greide å filme på trening i dag. Det er meg. Så stolt av meg selv akkurat nå. Jeg greide jo å filme på trening i dag også. Altså, hvor flott. Jeg visste ikke at jeg var så flink, jeg. Nå, trening, jeg vet jo ikke hvor bra det ble, men så nå hadde jeg bare tenkt å dusje og egentlig begynne å redigere denne vloggen, for klokka er snart 9:30 allerede. Oppdatering. Denne var veldig stram i forhold til denne her, fordi jeg fikk jo ikke kjøpt lik. Ser proft ut, da. Knærne mine er veldig varme. Knekker ikke nå. Det er positivt. Det er vel eneste måten, og det og magnesium. Vitaminer for å få kroppen min til å håndtere det. Holdt jeg på å si knærne mine til å slutte av så jævlig mye luft i seg, bla bla. Hvis noen har noen tips utenom det til luft i knærne og knekking i knærne, så gjerne si frem det, fordi det er jævlig flaut for det første, og så kan det gjøre litt vondt noen ganger at de knekker. Det gikk bra, vi tok jo knebøy i dag, eller backsquat i dag og alt sånt, og det gikk egentlig veldig bra. Så vet du hva, nå babler jeg som faen fordi at jeg er så hypet etter trening, og jeg hater meg selv for det. Dopamin in my hjerne doesn't work very good. Jeg kan vise dere litt kjapt hvilke vitaminer jeg tar hver dag, eller prøver å ta hver dag. Det første er beta-karoten, fordi ifølge det jeg føler, så er det bra for deg å få i deg beta-karoten. Hvertfall nå som det er ikke så mye sol, så bidrar det til vitamin C eller D, eller vet du hva. Det er derfor jeg bruker det mest, fordi jeg har slitet masse med soleksem om sommeren før. Så tar jeg D3-vitamin, som bare er for å holde immunforsvaret mitt oppe. Magnesium, som er for trening. God muskelfunksjon, beinbygging og redusert tretthet og utmatting som jeg trenger. Og så er det vitaminbjørner som bare... Nei, jeg vet egentlig ikke hva det er, men det er for immunforsvar det også da. Vitaminbjørner smaker godt og hjelper tydeligvis, så jeg prøver å få i meg alt det her hver dag. Bare sånn for å... Ja, siden jeg har vært så mye syk i det siste, så må jeg begynne på vitaminer igjen, for jeg hadde helt glemt det siden. Since I'm